hav, så langt øyet kan se. En liten flåte og to fortapte sjeler. Farer overalt, både i og over. Rund! Hei, kompis! Jeg ser at vi har vært på flåte her en god stund. Skjegget har begynt å gro. Ja, IRL også, faktisk. Ja, jeg sitter her så lenge nå. Dette er faktisk Raft i Minecraft. Hardcore. Vi elsker Raft, og vi så den modden her. Vi tenkte, vet du hva? Dette kjører vi på med. Så målet vårt er selvfølgelig 100 dager hvor vi skal klare å overleve uten å dø, Brun. Hører du? Aldri død i Minecraft. En eneste gang, så dette her skal ikke bli den første. Vi vet også at det finnes slemme dyr ute her. Blant annet så skal det være krokodiller, haier. Står det at de er aggro eller ikke, liksom, fra starten? Jeg vet ikke, det står... Hør, hammerheads will target any creature that is beneath half health. Ja, for det er blod i vannet, vet du. Da blir den sulten. Ja. Det burde vi unngå, og så vet vi også at det er forskjellige, jeg vet ikke om lobsters er så farlig, men... Det er kakkelakk også, da. Kødder du, det er nasty, ass. Du, vi må se å starte og samle. Vi har den fiskestangen her, så hvis det er slemme ting, så kan vi bruke den her. Jeg tror jeg bare... Nei, vet du hva, jeg bare satser her på å svømme litt. Skal vi ta den? Fy faen, det her var skummelt, ass. Er det sånn at de kommer, eller er vi safe så lenge vi ikke ser dem? Jeg vet ikke helt. Jeg er litt usikker, jeg også. Har du finnet noen kister enda? Ingen kister enda så lenge. Jeg har kun fått string og cobblestone. Det er jo drit, vet du. Men husk å ikke svømme så fort da, fordi vi har ikke mat. Det spawner jo forskjellig loot og sånn. Så jeg tror bare vi må vente litt da, så kommer det opp mer. Jeg bygde ut litt, ja. Jeg kan jo ikke bygge ut med sånn støgg stein. Det må bytte seg etter hvert. Ja da, men det er greit å ha litt plass i starten bare. Hva med det her da? Vil du ha det her også? Ja, det er jo fint. Ah. Ikke noe land i sikte. Ja, vi kan fiske, ja! Det kan vi. Og andre ting. Jeg vet ikke helt hva vi kan få, ja. Og jeg fikk jellyfish. Hæ? Ja, jeg fikk tuna! Det må være dritbra. Vi må finne dirtbrunn, det er det viktigste av oss. Det var skikkelig koselig her da. Jeg føler at vi blir solbrent. Jeg prøver å svømme litt da, bare for å... Ja. Hav rundt hele her, ass. Å, fy fader. Oi, der er det en haj, ja. Var det hammerhead? Hva svær, ass? Tror du det var hammerhead? Var det hammerhead? Jeg tror det. Ok, men da tar det meg ikke, men jeg har under halvparten av livet. Jeg ble redd, ass. Der er den. Hva fant du? En kiste. Eller en sånn der, hva heter det for noe? Tønne. Tønne. Skal jeg sette barrelen på siden, bare sånn at vi ikke tar så mye plass? Ja, da kan vi bruke den til å flyte på. Food. Og carrot og beetroot. Jeg tar og plukker en bare så vi kan... Og dirt. Nice. Her blir farmen vår, ser du det? Ja, på den siden. Ja. Lager du en workbench? Oi, det er noen som lyser der borte. Nei, det er stjerner da, selvfølgelig. Ja, men den var nedi vannet. Ja, jeg kan lage en workbench. Skal jeg sette den på siden, eller? Ja, ja, sett den ved siden av tønnen, eller whatever. Ny barrel. Enda en barrel. Jeg har to barrels. Kull. Nice. Da kan vi grille. Mer dirt. Og tre sapling. Det trenger vi. Jeg tar og planter det. Solen sto endelig opp til dag to. Det har allerede skjedd store endringer på flåten, og vi fikk vårt første liv. Oi! Ble det skygge her i hvert fall. Oi, kom det tre? Ja. Kanskje du burde ha den skygge her imens? Det var litt deilig. Slipper den der sola. Oi, det var mer da. Fordi de er litt sånn støgge, de der akasietreglene. Ja. Det er vel det siste treet vi vil ha, er det egentlig? Det er det og bløt. Ja, men det var det flåten var laget av fra starten da. Så jeg vet ikke om vi skal utrymme med det. Jo, vi kan vel det. Nei, det er fader ikke... Hva slags planker er det her da? Det er ikke akasia, det kan jeg fortelle deg. Ja, jeg så jo det nå, ja da, men det er jo ikke... Ja, ta og plukke den opp bare da, så ser du jo... Det er jungle planks, faktisk. Da tar vi drit i den greia her, ok? Vi har nok. Ja, ingen vil ha akasia. Vi har én jungle. Den plasserer jeg her.
Ja, da er det bare å være på utkikk da, etter nye ting, og så fiske litt, og... Vi kan jo lage båt, da. Vi kan lage en båt så vi kan seile rundt. Ja, det kan vi. Se her. Lager en av akasiaplankere, siden vi har så jævlig mye nå. Ja, det kan vi kanskje gjøre. Jeg seilte vestover, og Rob seilte østover. Og det tok ikke lang tid før jeg fant noe spennende. Her er det jo et eller annet, da. Her er det et tre. Er det et skip som ligger der? Det er det. Det er et sunket skip. Papir. Jeg fant purple pickler weed. Paper og suspicious stew. Åh, her er det masse... Hva da? Åh, jeg må bare passe på det. Jeg fant... iron. Oi, nice! Og gull. Åh, jeg blir svett av å dykke så lenge. Mens Robin var trygt hjemme, valgte jeg å seile videre ut i natten. Og det skulle vise seg at vi ikke var helt alene. Hæ? Var det der med flammer? Det brenner der borte. Åh, Rob! Ja? Piratskip. Flytende piratskip. Du må passe på så det ikke er ting der, da. Så du dør. Ja, sånn slemminger, liksom. Ja, det kan være at det er skellis og sånn på det. Eller? Det er kanoner i hvert fall. Jo, men de og det er, det er folk på den. Ja, ok, jeg tror ikke du skal gå dit ennå, ass. De piratene tror jeg dreper deg. Vi vet hvor det er når vi får litt bedre utstyr. Ja, det er rett vest. Husk at hvis du dør, så er vi ferdig. Ja, ja, ja. Etter et ubehagelig møte med noen pirater, valgte jeg å reise hjem til Rob for å se på skatten jeg hadde funnet. Jeg lurer på hva det der purple pickler weed er for noe. Og det er for å lage farge. Det var jæskelig antiklimatisk. Ja. Der ligger den verdifulle kista, ja. På dag tre valgte jeg å være på flotta, mens Robin tok seg en liten tur ut. Enda et skip. Skal jeg prøve å hogge inn, kanskje? Men tror du hvis jeg går her, tror du de tar meg da? Jeg hører det. Oi, det er mange også. Nei, det, vi går ikke dit. Det er for mange. Rob seilte hjem igjen, og vi begynte å planlegge basen. Er det kult hvis vi lager en sånn, altså... Typ vi bygger bort sånn... Og så blir det en slags... sirkel? Ja, sirkel hadde vært fett. Vet du hva jeg mener? At det, liksom, at det blir sirkel, og så har vi det åpent i midten, så kan vi planlegge hva vi skal være i midten etter hvert. Ja. Så det blir en slags halo, det er gøy. Nå ble jeg litt sulten, se. Jeg begynner å bli sulten, ja. Men vi har jo masse mat, da. Så det er jo ikke ja, ja. Stress whatsoever. Og så er det en ål. Prøv å drepe den. Ah! Han slo meg opp, ass! Nå er han jævlen sint på meg. Han er ikke sint på meg, tror jeg. Ah! Du mister ikke så mye liv, jeg tror du kan drepe den, eller? Kom her, du mister ikke så mye liv, skjønner du. Der, da! Jeg redder deg, bro! Der fikk vi raw eel meat. Den skal du få lov til å spise, fordi litt av det der er jo deg. For han beit av deg. Etter at Robin redda livet mitt, reiste jeg sørover, og han passet på flåta. Her er det et eller annet. Det brenner. Hva er det her for noe? Er det villagers? De har crashet skipet. Ja da. De der burde du prøve å redde da. Ta få den i båten din, og ta den med hit. Ja, jeg skal bare ta alle tingene hans først. Jeg hadde null samvittighet, og stjal absolutt alt de hadde. Er det her... Kelp-blokk, eller? Dried kelp-blokk. Vet det. Ja! Da må du ta dem hit, da. Jeg skal gjøre det. Det var langt hjem igjen, så det ble mørkt før jeg og min nye venn kom hjem til Rob. Her er vår nye venn. Vent, jeg har ikke sengen nå.
Jeg tror vi må ha hus, sånn at den går dit. Bare ha den i båten imens. Men han, hvis vi gir den en ambergris, så får vi 20 emeralder. Hva er ambergris for noe? Ambergris for noe? Etter å ha levert vår nye kompis, bestemte jeg meg for å reise ut og hente den andre også. Men det var én viktig ting vi hadde glemt, og det var å sove. Åh, vi må sove, ass! Åh! Åh! Brun? Ja? Det er så drama, ass. Kan du komme hit? Ja. Ja, jeg skal jo det, da. Jeg kjappet meg hjem med vår andre nye kompis, og var klar for å legge meg. Får du sove, eller? Ja. Join me! Sweet dreams, ja. På dag 4 fortsatte Robin å passe på basen, mens jeg dro ut på nye eventyr igjen. Hva er det her for noe? Åh, det var en kiste her! Hæ? Jeg fant en kiste! Hvordan fant du kiste? Masse kull! Stone axe! Det var ikke så bra! Fishing rod, curse of vanishing. Nei, det var et litt sånn tempel her. Og så gravde jeg det ned, og så fikk jeg kiste. Altså, treet bare plutselig bare falt sammen, og så har jeg liksom ikke fått noe særlig med nye jungle saplings. Vi tilbrakte god tid på flåta, helt til jeg fikk en idé om å bli litt mer kjent med våre store venner. Her har vi noen hammerheadfisker. Hvis jeg slår en fisk, dreper de den fisken da? Det gjør de. De der er skumle, ass. Det er flere også, vet du. Der fikk jeg en tann. Gjorde du det? Ja, enda en. Så du fant en måte å grinde det på, liksom? Det sto jo i boka at de haiene mister tennene når de angriper. Men når du, det var smart at du slo den fisken, så den angriper, da. Åh! Hva var det for noe? Jeg tok på en manet. Så ble jeg blind. Ble du blind? Ja, jeg ble redd for å drukne. Nå passet jeg på manetene. Ja, jeg... Hvorfor tok du på den da? På dag 5 fortsatte Robin sitt god arbeid på flotta, mens jeg dro ut atter en gang. Ja, og emeralder og iron. Der er det selv som tann. Flere. Jeg tror de har vært og drept her. Jeg fikk 3 tenner, liksom. Og der er haien der du dreper alle fiskene rundt der. Der er tann til. På dag 6 så var jeg fortsatt ute i min lille båt. Og her er det et mindre skip. Ved siden av det store skipet. Ja, det er slemme folk på det også. Og... her er det nytt sånn der vrak, men her er det raiders og ikke villagers. Og de har crossbow. Lull. Leather chest med mending. Etter nesten 2 dager på havet så fant jeg noe nytt. Hva er dette, må tro? Tempel. Fant du tempel? Det, no, du burde seriøst ikke gå ned hit, da. Ja, det var jo en kiste her. Og 2 diamond horse armor. Pumpkin, beetroot. Nice! Ja, det tempelet her er større. Jeg går ikke noe lenger, ass. Nei, ikke gjør det. Jeg hører... Åh, det var noen som kastet! Det var noen som kastet sånn der gaffel på meg. Nå kommer du tilbake til basen, Brun. Fader. Jeg er på vei. Etter en nær døden opplevelse, så var det bare å ta den lange reisen hjem igjen. I'm back, my friend, and I have gift for you. Very, very nice. Protect, men hadde ikke du en sånn der aqua...
Synes den er fin? Er det vennskapshjelm? Det er vennskapshjelm, den er ikke grønn, men... Jeg har en vennskapsgreie til deg, Oberyn. Putter alle seedsa inn der det er frykt og grønt, holdt det. Nå ser du at nå begynner det snart å bli helt ferdig her også, så, men jeg bare venter det. Oi, se her da. Ja da, altså det går jo på da. Dag 7 så begynte flåten vår virkelig å ta form, og vi skulle få vårt første møte med en val. Der ja! Han er svær, ass. Ja, han er jo val. Ser ut som han er litt redd. Nei. Han er svær, ja. Ja, han er svær, ass. Nei, jeg går tilbake. Jeg har ikke lyst til å gå. Se hva det står om... val. Ja, de valene lager sånn ekkolyd for å drepe blekksprutter. Det er derfor jeg hørte den lyden i sted. Barnen etter valen blir jakta på av valeross. Nei, av orcas. Spekkhogger. Finnes det spekkhogger også? Ja, de begynner å slåss hvis spekkhogger går etter barna. Det er jævlig gøy. Og når det er storm, så kan valene strande seg, for de er så redde. Og hvis vi hjelper dem å dytte dem ut i havet igjen, så kan vi få en reward. Hæ? Ja. Og det står i boka? Ja. The reward for this task is in form of ambergris. A valuable byproduct of the whale's stomach. Det er det han traderen vil ha. Ja, can be traded for fishermen villagers for a great deal of emeralds. Da burde vi faktisk dra ut da når det er storm. For å se om vi finner valer som er stranda. Resten av dag 7 ble brukt på å bygge flåte. Og dette begynner endelig å ligne på noe.